Velkommen til denne tidsreise. Du kan få anledning til å delta på en tidsreise som har til formål å øke din personlige energi, og rette så vel din bevisste som din ubevisste energi på de viktigste oppgavene og målene i ditt liv. Og gjentatt bruk av denne reisen vil assistere deg til å oppnå økt innsikt og forståelse og større klarhet. Som ved alle meditasjoner, visualiseringer og andre metoder som anvender tankens kraft, er det viktig at du slapper av, og i det du gjør det, kun registrere hva som skjer. De aller fleste mennesker tenker på tiden som lineær, for på denne måten å kunne skille mellom tiden som har gått, og tiden som kommer. For å foreta denne tidsreisen kan du, hvis du vil, forestille deg en linje. En hvilken som helst linje som strekker seg i retningen av din fortid den ene veien, og i retningen av din fremtid den andre veien. Og et eller annet sted på linjen er nuet. Og det spiller ingen rolle hvilken form, lengde, bredde, farge, tekstur eller annet denne linjen som du forestiller deg har. Fordi den er kun brukt for å skille mellom fremtid og fortid for denne reisen. Og hvis du ikke er visuell, kan du bare få en følelse eller fornemmelse av en linje som kan representere tid for deg. Og vi kaller denne linjen tidslinjen på denne reisen. Og denne tidslinjen er den som du forestiller deg, og som inneholder alle de begivenheter og erfaringer som du har opplevd gjennom alle tider. Så hvis du vil, kan du forestille deg en linje som representerer tid, og på et eller annet sted på linjen er nuet. Du kan gjøre dette nå. Og når jeg litt senere ber deg om å ta kontakt med din tidslinje, kan du, hvis du vil, forestill deg en linje som representerer den tiden som du har opplevd. Og nå, hvis du vil, kan du finne en behagelig stilling et sted hvor du kan forbli uforstyrret cirka en times tid. Og jeg vil foreslå for deg at du sitter eller ligger et sted som er behagelig for deg. Og hvis du ligger, kanskje du vil støtte nakkegropen, eller kanskje sette en pute under dine knær. Bruk litt tid til å finne en behagelig stilling. Og pass på at ingenting strammer på kroppen, slik at du befinner deg i en mest mulig behagelig stilling. Og når du har funnet en behagelig stilling, trekk pusten dypt. Og vær oppmerksom på nesen din, og hvordan luften strømmer igjennom den, rolig inn og ut. Inn og ut. Inn og ut. Og du forandrer ikke på pusten, du bare legger merke til den. Og jeg vil be deg om, på den måten som er mest riktig for deg, å slappe helt av i kroppen. Og opplev hvordan det er å være helt avslappet i kroppen. Og legg merke til at jo mer du slapper av, jo mer kan du oppleve at det føles behagelig. Kunne du være mer avslappet? Hvordan ville det føles å være enda mer avslappet? Og nå, i det du la øynene falle rolig igjen, vil jeg be deg, hvis du har lyst, å ta kontakt med din tidslinje. Den linjen som forestiller tid for deg. Og legg merke til at,
i det du tar kontakt med din tidslinje på den måten som mest naturlig for deg. At du kan la din oppmerksomhet utvide seg. Og i det du gjør det, begynn å sveve rolig oppover din tidslinje. Og svev rolig oppover, langsomt, rolig og uanstrengt. Bare la din oppmerksomhet sveve høyere over din tidslinje. Høyere, rolig og elegant og uanstrengt. Og du kan legge merke til at jo høyere du svever oppover din tidslinje, jo lettere er det for deg å slappe av. Og bare fortsett å sveve høyt oppover din tidslinje. Og legg merke til hvor lett det er for deg å slappe av. Og legg merke til hvor behagelig det er å sveve høyt opp i luften. Høyt opp i luften. Høyt oppover din tidslinje. Og bare fortsett å sveve høyere. Og høyre, og legg merke til hvor rolig og graciøst og uanstrengt du svever oppover, høyre og høyre oppover din tidslinje. Og bare fortsett å sveve høyre og høyre, rolig og uanstrengt. Flott. Og jeg vil be deg arrangere deg slik at du ser utover din fremtidslinje. Og i det du ser utover din fremtidslinje, begynn å sveve utover din fremtidslinje. Høyt, høyt oppe, utover din fremtidslinje. Og jeg vil si til deg at på din reise over din tidslinje vil vi være sammen, du og jeg. Og uansett hvor du reiser hen, kan du reise trygt og behagelig. Du kan reise trygt og behagelig på en måte som gjør det naturlig for deg å reise trygt og behagelig. Og jeg vil bare si til deg at på din reise ditt ubevisste sinn vil gjøre alt det som du har behov for, slik at du kan reise trygt og lett og behagelig. Du kan reise lett og behagelig, hele veien lett og behagelig. Og ditt bevisste sinn, behøver egentlig ikke gjøre noe som helst, unntatt å huske alt det som du har behov for å huske. Og jeg vil foreslå for deg, hvis du har lyst, å fortsette å sveve utover din fremtidslinje. Svev langt ut i fremtiden, langt utover din fremtidslinje, langt og høyt utover din fremtidslinje. Og legg merke til hvor trygt og behagelig det er å sveve langt utover din fremtidslinje, i din egen takt og tempo, hele veien utover din fremtidslinje, høyt, høyt oppe. Over din fremtidslinje. Helt inntil du når det punktet da det virker som om din fremtidslinje slutter. Og når du når det punktet der fremtidslinjen virker som om den slutter, så bare fortsett videre ut i universet og legg merke til hvor lett og trygt og behagelig det er å sveve videre ute i universet. Og i det du svever videre ut i universet, vil jeg be deg legge merke til din opplevelse og gjenkjennelse av kjærlighet, som kanskje har allerede begynt å strømme gjennom deg.
Och i det du fortsätter och upplever din resa vill jag be dig om att utvida din uppmärksamhet och bevissthet. Intill du om ett ögonblick genomströmmas av en förelse av enhet med. En erkännelse och igenkännelse av ren kärlighet. Ren kärlighet som flyter från en oändlig kilde av kärlighet och lys. Fritt och ohindrat. Ren kärlighet från en oändlig kilde av kärlighet och lys strömmar igenom dig. Och jag vill be dig om, när du är klar till det, och utvida din uppmärksamhet till en ingång till en ny dimension. En vacker ingång. Och det är kanske slik att du allerede har upptagit dimensionens ingång. Och kanske det är först om ett ögonblick att du vill upptaga ingången. Så jag vill be dig om på den måten som är riktig för dig. Och utvida din uppmärksamhet mot en ny dimension. Och när du är klar till det vill jag be dig om att sväva mot en ny dimension. Och ju närmare du kommer ingången, ju skarpare blir din tillstedeværelse. Slik att här, hvor du passerar denna ingången, dina sanser blir ändå skarpare. Och i det dina sanser blir ändå skarpare, blir din upplevelse ändå mer intens. Och jag vill be dig fortsätta in i den nya dimensionen och uppleva vad som sker runt omkring dig. Och du uppdagar nya ingångar till ändå fler dimensioner. Och du kan passera alla de ingångarna som är riktiga för dig. Intill du har passerat den sista ingången och nu är inne i den enaste dimension. Och du kan fortsätta i den enaste dimension och bruk den tiden som du har behov för att bruka för att komma in i den enaste dimension. Och här vill jag be dig om att se dig runt omkring och undersöka om det är ett eller annat sted i denna dimension en byggning. En vacker byggning med en trappa upp. Och du kan börja närma dig denna byggningen och börja att gå upp trappen. Och lägg märke till att för vart skritt som du tar upp denna trappen så blir din uppmärksamhet skarpare. Och bruk den tiden som du har behov för att bruka och bevega dig upp över trappen. Och märk att din uppmärksamhet blir skarpare och skarpare för vart eneste trinn. Intill du når det sista trinnet och trär in i byggningen. Och upplev en kristallklar tillstedeværelse. En kristallklar tillstedeværelse. Och nu kan du gå in i den gången som leder till ett bibliotek. Ett kosmiskt bibliotek. Kosmisk bibliotek som rummer visdom om allt som har skett sedan tidens begynnelse. Och lägg märke till att här finner du viten om all musik, vetenskap, allt filosofi och psykologi och om allt andra människor har upplevt och lärt sedan tidens begynnelse.
og kanskje du allerede har lagt merke til den store stolen midt i biblioteket. Og hvis du har lyst, kan du sette deg i stolen. Og bruk et øyeblikk, hvis du har lyst, og sette deg i den store, flotte stolen. Og legg merke til at med din krystallklare tilstedeværelse er det mulig for deg å kontakte all den visdommen som rommes i dette kosmiske biblioteket. Og du kan slappe av i noen minutter og gi deg selv lov til å la din krystallklare tilstedeværelse være din guide til all denne visdommen. Og begynn å studere på den måten som riktig for deg. Studer all den visdommen som du har omkring deg. Og jeg vil overlate til din krystallklare tilstedeværelse og utvidet bevissthet å guide deg i noen minutter, inntil min stemmer igjen henvender seg til deg. Og nå, på den måten som riktig for deg, vil jeg be deg om å lytte til lyden av min stemme. Fordi det kanskje mulig at du har allerede oppdaget at på et bestemt sted i biblioteket står det en bok. En bok om ditt liv. En bok som du muligens selv har skrevet på et eller annet tidspunkt. Og som du kan få anledning til å studere. Og hvis du har lyst til å gjøre det, kan du rette din krystallklare oppmerksomhet mot denne boken og studere.
studer hva det som egentlig ditt livsformål. Hva det som du skal lære i ditt liv? Hva det som du skal gjøre? Hva slags menneske det du skal møte? Hvilke mennesker skal du være sammen med? Hva det som det egentlige formål i ditt liv? Og bruk noen minutter nå for å fordype deg i denne boken. Boken om ditt liv. Inntil min stemme igjen kaller på din oppmerksomhet. Og nå, på den måten som riktig for deg, kan du begynne å avslutte din studietid i det kosmiske biblioteket.
og vite at du kan når som helst komme tilbake. Og jeg vil be deg nå forlate det kosmiske biblioteket. Og begynne å forlate bygningen. Og du kan, når du er klar til det, begynne å bevege deg nedover trappen. På veien ned trappen kan du begynne å lage bilder i ditt sinn av hvordan du ser ditt livsformål. Bilder av hvordan du kan realisere ditt livsformål. Bilder av det du kan gjøre for å realisere ditt livsformål. Og jeg vil be deg om å oppleve bildene i de riktige farger. Hvordan du realiserer ditt livsformål. Vil jeg be deg om å passere tilbake igjennom de inngangene du kom inn i. Og i det du gjør det, ta med de bildene av hvordan du realiserer ditt livsformål. Og på din vei tilbake vil jeg be deg om å samle opp universets energi og kjærlighet, slik at du beveger deg tilbake igjennom de forskjellige inngangene og igjennom de forskjellige dimensjonene, og ta med dine bilder av hvordan du kan realisere ditt livsformål. Og ta med universets lys, kjærlighet, visdom og energi. Og du kan bruke all den tiden som er nødvendig for å bevege deg tilbake igjennom de forskjellige dimensjoner, og ta med lyset, kjærligheten, visdommen og energien som du har oppsamlet. Og på det tidspunktet da du har kommet igjennom den siste inngangen, og først når du har kommet igjennom den siste inngangen, vil jeg be deg sveve i retningen av din fremtidslinje. Og bruk all den tiden du trenger, og begynn å sveve mot din fremtidslinje. Svev helt frem til din fremtidslinje, og bruk all den tiden som du trenger. Inntil du om et øyeblikk er helt frem ved din fremtidslinje. Og her hvor du er helt frem ved din fremtidslinje, vil jeg be deg om å la dine bilder av hvordan du realiserer ditt livsformål begynner å dale ned. La de dale ned mot din fremtidslinje, og se de dale ned, og se at de blir tatt imot og integrert i din tidslinje på de stedene hvor disse bildene kan støtte deg i din misjon. Og legg merke til hvordan de blir tatt imot og integrert i din tidslinje. Og
du begynne å sveve tilbake over din fremtidslinje mot nuet. Og stole på ditt ubevisste sinn, og legg merke til at for hvert eneste bilde som integreres i din fremtidslinje, så begynner din tidslinje å stråle mer og mer av lys og energi og kreativitet. Og svev tilbake over din fremtidslinje, og la dine bilder integreres med din fremtidslinje. Svev rolig tilbake over din fremtidslinje mot nuet. Og fortsett på en måte som er riktig for deg. I det du lar disse bildene på det ubevisste plan dale ned og integreres i din fremtidslinje. Og i det du beveger deg hele veien tilbake til nuet, hele veien tilbake til nuet, din tidslinje stråler av lys og energi og kreativitet. Og når du om et øyeblikk er tilbake over nuet, vil jeg be deg holde deg høyt opp over nuet, og legg merke til universet over deg. Og begynne å ta imot enda mer lys og kjærlighet. Begynne å la enda mer lys og kjærlighet strømme fra en uendelig kilde av kjærlighet og lys. Begynn å la lyset og kjærligheten strømme gjennom din isse og danne små rolige bølger som brer seg rolig gjennom kroppen, gjennom alle muskler, gjennom knokler, sener, alle organer og energibaner og meridianer. Og hver rør og elv med energi til hver celle. Hver molekyl. Og hver elektron og proton og atom, og til mellomrommene mellom atomene. Fritt og uhindret strømmer lys og kjærlighet fra en uendelig kilde av kjærlighet og lys. Og legg merke til hvordan denne energien flyter ubetinget og uhindret videre ned til din tidslinje. Og legg merke til hvordan din tidslinje tar imot lyset og kjærligheten og stråler enda mer i det lyset og kjærligheten smelter sammen med og integreres i din tidslinje. Og nå, fremdeles over nuet, begynn å sveve i retningen av din fortid, høyt oppe. Høyt oppe og bakover i retningen av din fortid. Videre bakover i retningen av din fortid. Og fortsett din reise tilbake over din fortidslinje. Og hele veien tilbake over din fortidslinje. Og du kan fortsette på det ubevisste plan og la universets lys og kjærlighet og energi strømme fritt og uhindret til.
til din fortidslinje. Og legg merke til at hele din fortidslinje nå stråler av mer lys og energi. Og fortsett å sveve tilbake over din fortidslinje. Hele veien tilbake. Hele veien tilbake. Og på veien hele veien tilbake kan du legge merke til at din tidslinje stråler mer og mer av lys og energi. Og når du har kommet tilbake til før din fortidslinje begynner, hele veien tilbake til det stedet før din tidslinje begynner. Og her vil jeg be deg om, på det stedet før din tidslinje begynner, å arrangere deg slik at du har hele din tidslinje foran deg. Kom helt tilbake til før din tidslinje starter, og arrangere deg slik at du har hele din tidslinje foran deg. Jeg vil be deg om å oppleve hele din tidslinje foran deg på den måten som det er naturlig for deg å oppleve hele din tidslinje. Og jeg vil be deg enda en gang om å kontakte ditt livsformål. Og tenk på det som det er naturlig for deg å tenke på når du tenker på ditt livsformål. Og merk at her før begynnelsen av din tidslinje har du hele tidslinjen foran deg. Og jeg vil be deg legge merke til hvordan hele din tidslinje stråler av lys og universets energi. Og legg merke til at dette lyset og denne energien som stråler i din tidslinje betyr at hele din tidslinje allerede har begynt å endre og reformere seg og inneholder begivenheter som aktivt vil støtte deg i å oppnå suksess med ditt livsformål. Og når du er klar til det, men ikke før du er klar, så vil jeg be deg om å begynne å sveve fremover over din tidslinje, og frem i retningen mot nuet igjen. Og hele veien frem mot nuet. Og jeg vil be deg legge merke til at begivenheter i din fortidslinje allerede har renskjett seg og reformulert seg og innrettet seg på en måte som betyr at de i høyere grad er aktive og har begynt å støtte din fremtid. Og nettopp det betyr at det blir annerledes å realisere de begivenheter, og på den måten gjør det lettere for deg å realisere ditt livsformål. Jeg vil be deg fortsette å sveve hele veien frem mot nuet. Hele veien frem mot nuet. Svev hele veien frem mot nuet. Og på det punktet, der du er helt frem og høyt oppover nuet, kan du legge merke til at reformuleringen i din fortidslinje forplanter seg i din fremtid. Og det betyr at begivenhetene ut i fremtiden blir enda mer ressursfylte. Og hele din fremtidslinje stråler av universets lys og energi og kreativitet. Og det betyr at det blir enda lettere for deg å realisere de begivenhetene
som sikrer deg suksess med ditt livsformål. Og nå kan du begynne å sveve rolig nedover. Svev rolig og elegant nedover. Og i det du gjør det, begynn å flytte oppmerksomheten tilbake inn i kroppen. Flytt din oppmerksomhet i kroppen din og kom til stede i kroppen. Og i det du gjør det, kan du puste dypt inn. Pust inn. Og begynn å bevege fingre og tær. Og bli oppmerksom på din følesans. Og i det du blir oppmerksom på din følesans, merk at en annen type musikk begynner å vokse inn i ørene, slik at du blir oppmerksom på høresansen. Og legg nå merke til lydene rundt omkring deg i rommet. Og avslutte med å åpne øynene, og bli oppmerksom på sinnssansen, og kom helt tilbake til normal våken bevissthet. Og tillat deg selv å føle deg utvidet, og med brusende overskuddsenergi i hele kroppen. Våken, til stede, oppmerksom, energisert og full av dynamisk vitalitet.